Når man skal snakke om vannets rolle i historien, så det så klart et nesten umulig prosjekt, og man må jo tilpasse litt de som her. Og det ikke så lett. For det første så kunne man ha snakket om forholdet mellom India og Kina. De to nye store økonomiske stormaktene. Begge gamle elvesivilisasjoner. Begge helt avhengige av å kontrollere vannet for økonomien deres i dag. De to store og kanskje største industriprosjektene i verdenshistorien pågår jo nå, ikke sant, i Kina, og det knytter seg til vann, og de pågår i India, som da også knytter seg til vann, som heter The National Riveting Plan. Men det skal jeg ikke snakke om. Jeg kunne ha snakket om norsk vannhistorie. Altså det fantastiske, ikke sant, at Norge hadde 2000 kraftverk i 1929. Altså, Egypt hadde ett. Store deler av verden hadde bare noen få. I Norge hadde vi 2.1929. Det var ikke ett land i verden, etter det jeg vet, som hadde like mange møller i henhold i forhold til antall gårder som Norge hadde på 1830-40-tallet. 40.000. Jeg har akkurat vært på Ringebu, og der det to av tre gårder. Sin egen gårdsmølle. Altså, det helt spesielt i verdenshistorien. Så man trenger egentlig å nyfortolke norsk historie i et annet perspektiv, sør meg. Eller jeg kunne ha snakket om en verdenshistorisk hendelse fra 2017. For første gang ble en elv akseptert som en juridisk person på New Zealand. Altså Maori-folket på New Zealand har krevet dette lenge fordi de oppfattet elvene som gamle forfedre. Og nå har da denne elven blitt anerkjent som en juridisk person. Og det altså en veldig, veldig viktig skifte i historien. Og rett etterpå så skjedde jo det samme i India med Ganges og Jamuna. Men jeg skal snakke om den industrielle revolusjonen. Et langt hopp fra foredragsholder. Men aller først skal jeg sette folk i et vann. Jeg har en liten film. Som da... This is Dogon country in Mali. Here, on the edge of the Sahara, people have for generations adapted to the local hydrological cycle. Very little water most of the time, with occasional exceptions. This lake comes and goes every year. Local myths say that when the rains come, the fish are flushed out of the adjacent mountain. Lake Antogo is the location of a special fishery and a unique fertility ritual. Thousands travel long distances to take part in the fishing. Right now, the water level is ideal. Everyone is waiting for the signal to start. There are no fish left in the lake, and soon the lake itself will also be gone. Seen in a long historical context of climatic conditions, this annual event in Lake Antogo can serve as a symbol over the human race's powerlessness when confronted with the hydrological cycle. Ja, det da en scene fra en av de vannfilmene som jeg har lagt, som heter Vannets fremtid. Og poenget med å vise det nå, det at det etter min mening, eller det kan i hvert fall oppfattes som et fortettet uttrykk for hele menneskehetens avhengighet av den hydrologiske sirkel, og hele menneskehetens anvendelse av vannet på kortere, i kortere eller lengre tidsperspektiv.
Sårbarheten den samme. Kampen om vannet den samme. Og vannet forsvinner og kommer på samme måte. Eller på litt forskjellige måter, overalt uansett hvor det på kloden. Fordi at det går jo an å oppfatte vann som en slags fundamental ramme for variasjoner i samfunnsmessig evolusjon i det lange løpet. Ulike samfunn utvikler seg forskjellig etter forskjellige utviklingstrekk og så videre og så videre. Å forklare disse samfunnsmessige variasjonene over tid uten å også integrere blant mange, mange andre faktorer måten som ferskvannet renner i landskapet på og måten som samfunnet har forsøkt å kontrollere ferskvannet på den måten forandret seg selv og naturen, det tror jeg uhensiktsmessig. Og hvorfor? Jo, fordi at og det blitt nevnt tidligere, men det trengs egentlig mye refleksjon over det faktum at ferskvannet den eneste virkelig universelle ressursen. I Norge så vi vant til å snakke om universalitet på en veldig enkel måte. Menneskerettigheter universelle, selv om ikke alle deler det. Ja, ingen. Men ferskvannet universelt i den forstand at ikke noe samfunn på noe tidspunkt, noe sted har kunnet eksistere uten å forholde seg til det eller kontrollere det. På et eller annet vis. Det kan man ikke si om noen annen ressurs. Og hvis du da interessert i samfunnsmessig kontinuitet, likhet og variasjon, så det klart at da det, hvordan samfunnet relatert til denne ressursen veldig, veldig viktig som et empirisk studiefelt. For det andre så har da ferskvannet den og den hydrologiske sirkel, eller syklus som da hele tiden i bevegelse, har jo også da den egenskapen at den prinsipielt variabel og endrer seg hele tiden. Altså det universelt, men aldri det samme fra sted til sted, eller fra tid til tid på det samme stedet. Så igjen, man interessert i samfunnsmessig variasjon, samfunnsmessig likhet, komparasjon, så det klart at det å studere måten samfunnet relaterer seg til en universell, men alltid variabel ressurs, et potensielt veldig interessant empirisk og teoretisk prosjekt. Og for det tredje, så det jo, har vannet en annen egenskap av samfunnsmessig betydning, altså i tillit til alle de kjemiske egenskapene som jo veldig underlige, ikke sant? Det jo at du kan ikke ødelegge det. Ikke sant? Det besitter en form for kontinuitet som andre ressurser i samfunnet i naturen ikke har. Fordi at du kan ødelegge en elv, du kan ødelegge en innsjø og så videre og så videre. Men vannet kommer jo igjen og igjen og igjen, rent som seg selv. Altid. Fra tidenes morgen til tidens slutt. Så hvis man interessert i kontinuitet, kan man da studere noe som ombrudd, kan man da studere noe som virkelig evig, men som samtidig alltid i forandring. Igjen som mener at dette da en relasjon som mennesket inngår i til omgivelsene, som har så mange sider ved seg, som gjør at det også blir nødvendig å tenke på nytt omkring distinksjon natur-samfunn. Fordi at det som tilfelle med vannet, det jo at det endres ikke når det blir samfunnsgjort. Ikke sant? Et tre blir en strømpe eller en avis, og så det ikke lenger et tre. En eple spiser du, det en stor diskusjon innenfor vitenskapsteorien, så klart, når slutter et eple å være et eple og være natur? Når det har spist halvparten. Men vannet lar seg ikke endre. Det det samme vannet i fossen som i springen, som i toalettskåla. Og hvis det sånn at alle mennesker helt avhengende, alle her vil bli sprø, altså jeg vet at folk her kan bli sprø og andre grunner også, men mister de 10% av vannet sitt, så da går du nøtt, ikke sant? Sånn at hvis du da har en så hvordan vi, altså det på en måte en del av samfunnet, det en del av mennesket, det en del av naturen. Overalt det det samme, samtidig som det så sentralt både i naturen og i samfunnet. Vel, må man ikke da reflektere mye mer tydelig over hva som samfunnet, hva som natur, og hvor grensene går? Jeg tror det. Poenget i hvert fall at dette med å forske på forholdet mellom vann og samfunn, eller den hydrologiske sirkel og den hydrosociale sirkel som jeg snakker om, altså at man må være opptatt av både det hydrologiske, det naturmessige og det hydrosociale som altså det samfunnsmessige, hvordan man integrerer, interagerer, the confluences between water and society som jeg snakker om,
Det har vært relativt lite diskutert og studert. Av to grunner. For det første så har du da en samfunnsvitenskapelig tradisjon, som etter min mening har vært grunnleggende reduksjonistisk i forhold til vannspørsmålet, og i forhold til natur generelt. Det har sammenheng med samfunnsvitenskapens fedre. Ikke sant? Jeg kunne snakket om Max Weber og Marx og sånn, men den typiske eller den mest kjente samfunnsmessige grunnlegger, samfunnsforskningsgrunnleggere var jo Emil Durkheim. Og hva var Emil Durkheims store prosjekt? Jo, det var å etablere en samfunnsvitenskap som var forskjellig fra naturvitenskapen. Og i og med at det var så veldig, veldig viktig å skape en ny disiplin forskjellig fra naturvitenskapen, så la han også vekt på utelukkende at det samfunnsvitenskapen skulle være opptatt av, det var samfunnsvitenskapelige variabler, og det som lot seg forklare med samfunnsvitenskapelige variabler. Altså, han trakk en skille, en ramme rundt samfunnsvitenskapen, hvor naturen, så å si, ble løftet ut av det analytiske univers. Samtidig så hadde han oppfatning av naturen, hvor naturen var en enhet, som han sa. Han oppfattet ikke at naturen bestod av ulike elementer, samtidig som han oppfattet naturen. Ikke sant? Emil Durkheim satt og skulle studere det moderne samfunnet i Frankrike på slutten av 1800-tallet. Han skrev jo metoder, altså på 1887 så ga han ut den første boka, og så begynte han å gi ut disse årbøkene, så å si, i sosiologi i midten av 1890-tallet. Det kontinentets historie som han skulle studere, det hadde jo gått gjennom enorme endringer i løpet av kort tid. Samtidig som han jo så at naturen var den samme. Så i og med at du har altså en industriell revolusjon, eller en transformasjon av det europeiske moderne samfunnet, samtidig som naturen var uforandelig, da var det jo ikke noe poeng å være opptatt av naturen, for det var jo bare en konstant bakgrunn. Sånn at både Durkheims forståelse av samfunnsvitenskapens prosjekt vis-à-vis den gamle naturvitenskapen, som det var mer å konkurrere med, og hans syn på naturens stabilitet, som han sier, naturen for det moderne mennesket, det skaper ikke emosjoner i det moderne mennesket, sier han. Der var det tradisjonelle, det primitive mennesket, som trodde på Thor og alt det der. Ikke sant? Det moderne mennesket, naturen bare er der. Du bor i en by, forholder deg til samfunnet, og naturen er bare en kulisse. Dette førte da til at du fikk en samfunnsvitenskapelig tradisjon, som i veldig stor grad har løftet ut, eller har neglisjert, eller har vært hva jeg kaller vannblind. Som da altså har ført til en reduksjonisme i forhold til hvordan man studerer samfunnsmessig endring. Fordi at vannspørsmålet og vannfaktoren som et fenomen i naturen ikke har blitt tillatt å bli integrert i de samfunnsmessige analysene. På den andre siden så har det selvsagt, som jeg kanskje rekker å gå inn på, innenfor naturvitenskapen, en viss form for naturdeterminisme. Altså, alle kjenner vel, eller alle husker vel, alle disse teoriene som var utviklet seg på 1980- og 90-tallet om at framtiden ville bli en framtid av vannkriger. Man regnet på at det ville bli mindre og mindre vann. I og med at det blir mindre og mindre vann, så øker konfliktene. I og med at det blir mindre og mindre vann, større og større gap mellom tilbud og etterspørsel, så begynner stater å slåss. Dette innebar jo en voldsom forenkling av samfunnsmessige dynamikker og problematikker, ikke sant? Altså hvor man lagde enkle modeller av at når et naturfenomen endrer seg, så fører det til at samfunnet reagerer eller agerer på en helt bestemt måte. Så han viste seg at det var det ikke. Så når du har to tradisjoner her som begge er problematiske i forhold til det å studere dynamikken, og den komplekse dynamikken i relasjonen mellom samfunn og natur, og samfunn og vann. På den ene siden, altså den samfunnsvitenskapelige reduksjonismen, og på den andre siden, den naturdeterministiske tradisjonen innenfor deler av naturvitenskapen. Så jeg skal da prøve å si noe om dette i forbindelse med den industrielle revolusjonen. Og det er et stort tema på så kort tid, men hvorfor ikke? Og når jeg da snakker om den industrielle revolusjonen, så snakker jeg ikke om det som skjedde etter at dampmaskinen kom.
Kranddampmaskinen kom og ble virkelig viktig I den industrielle virksomheten først på 1820-30-tallet, 40-tallet. Den hadde blitt oppdaget tidligere, men den var ikke satt I bruk noe særlig. Så jeg snakker altså om den første fase av den industrielle revolusjonen, som jo alle vet fant sted I Storbritannia, særlig England, fra 1760 til 1820. Hvorfor I all verden skjedde den industrielle revolusjonen akkurat I dette området, I Lancashire-området, I Manchester, av alle steder I verden, og ikke I Kina, som jo hadde Ming-dynastiet, ikke I Tyrkia, som hadde det osmanske imperiet, ikke I Japan med Tokugawa-shogunate. Men hvorfor I all verden I England? Dette det, som alle vet, en enorm litteratur om. Og det jeg prøver å gjøre, og det jeg holder på med en stund, det da å prøve å sammenligne 9-10 regioner over perioden 1500-1820 når det gjelder de ulike områdenes muligheter til å introdusere fabrikken som en ny måte å organisere arbeidet på. Altså den moderne arbeiderklassen og den moderne arbeid var det som oppstod med industrialismen, ikke sant? At folk kunne jobbe uavhengig av sesongene, uavhengig av om det var fint vær eller dårlig vær. Altså jordbrukssamfunnets seasonality ble opphevd med industrialiseringen at folk kunne jobbe hele tiden. Så hvor var det de hadde, hvor, I hvilke områder av verden var det det fantes mulighet for å etablere sånne typer helårsfabrikker, døgnåpne fabrikker, han har sagt? Og jeg studerer da også hvordan, og hvilke deler av verden var det som hadde mulighet for å transportere tunge ting. For at den industrielle revolusjonen dreide seg om kull og jern, det måtte du flytte. Og det flyttet seg ikke av seg selv, det måtte flyttes fra der du fant det, til der det kunne foredles og der det kunne brukes. Men jeg skal altså ikke snakke om alt, jeg skal kun snakke om kraftkilden. Og da har jeg en liten film til, som fra en annen film. Som heter Reise vannets historie. Small waterfalls helped set the stage for the first phase of the Industrial Revolution until the advent of the steam engine. The Manchester area would not have evolved into England's industrial heartland, and England would not have won the competition with Holland's wool trade. Had the Northwest not been so richly endowed with small rivers with a year-round even flow of water. In time, refinements to the water wheel reached the point where a single narrow jet of water was enough to power an entire spinning mill. It was water power which first, and on a large scale, replaced brawn and muscle in the manufacture of textiles towards... Jeg kan stoppe der. Altså, poenget at det var den lille, tynne vannstrålen, ikke noe mer, som drev dette trehjulet, vannhjulet, som igjen drev fabrikkene I tekstilindustrien, I dette tilfellet, rett utenfor Manchester. Men det var akkurat den samme teknologien, det var akkurat den samme type vannstrålene som drev de første tekstilbedriftene til Arkwright, og så videre og så videre, ikke sant, I Crondon I 1771, som sikkert mange kjenner til fra engelsk undervisning på skolen. Altså, en veldig primitiv teknologi. Vannhjulene har vært der. Den var jo oppfunnet av inderne, og ble jo eksportert eller diffusert via Midtøsten til Europa tusen år tidligere. Det var den Sånn at det var vannhjulet som var den dominerende teknologien I den første fasen av den industrielle revolusjonen. Det var ikke en voldsom ny oppdagelse, teknologisk sett. Det nye var at de rett og slett fant disse vannkildene, og fant en måte å flytte vannet på, og fant en måte å bruke vannet på hele året. For at den første fabrikken I verden var jo ikke Crondons og Arkwrights bomullsfabrikk, I 1771. Den første virkelig moderne fabrikken I England, det var en fabrikk som produserte silke, som var langs den samme elva. Den åpnet I 1821. Det var to brødre.
En av dem reiste til Piedmont I Italia for å stjele eller kopiere den teknologien som italienerne hadde utviklet, som da som dreide seg om denne vannhjulsteknologien. Kom tilbake, startet Silk Mill langs Erba Derby. I Derby I dag, vi kan reise og se den, fortsatt der. Veldig suksess, stor, flott bygning. Men poenget at den fabrikken gikk kunk, fordi at plutselig så frøs I elva. Og når elva frøs, så var det ikke lenger noe vann til å drive vannhjulet. Fabrikken måtte stenge, arbeiderne måtte på sparken, kundene ble sure. Hva var det Allbright gjorde? Jo, han fant en vannkilde som kom fra en underjordisk mine. Hvor vannet var holdt en varme som gjorde at det kunne renne hele året. Så han løste det problemet som brødrene med silkefabrikken ikke gjorde. Altså, det store, det gjennombruddet til Allbright var etter min mening først og fremst denne evnen til å kontrollere en helårlig kraftkilde som gjorde det mulig å etablere en moderne fabrikk og dermed organisere det moderne arbeidet. Så da spørsmålet, var denne strålen, eller var dette spesielle vannlandskapet som Nord-England og Vest-England har og kjent for, var det årsaken til den industrielle revolusjonen I England? Nei, selvsagt ikke. For at den industrielle revolusjonen skulle skje I England, så krevde det en politisk revolusjon, det krevde en spesiell måte å tenke på, det hadde vært nødt til å utvikle seg entreprenører over hundrevis av år, og så videre og så videre. Men var det en nødvendig forutsetning for at den industrielle revolusjonen kunne skje der? Poenget at det vestengelske vannlandskapet av en sånn karakter at vannet rent, altså det lite slam I det. Så tenk deg et vann med mye slam her. Det ville ødelagt dette vannhjulet I løpet av veldig kort tid. Så Aker var jo verdens, altså det gamle Aker, selskapet I Norge, var jo lenge en av verdens største produsenter av turbiner. Og de testet ut sin turbin med det beste stålet de kunne finne seg hos I verden I Himalaya på 1990-tallet. Det ble ødelagt løpet av en sesong. Svære hull gjennom i denne jernturbinen. Det klart at hvis du hadde hatt et vannhjul av tre plassert I tilknytning til en sånn elv, det ville ha gått heden I løpet av veldig, veldig kort tid. Så det engelske vannlandskapet hadde altså den fordelen på uten slam. For det andre, det var vann I elven hele året, for da alle vet at I England regner det alltid. Folk tror det regner mye I Bergen, Og det gjør det jo, men det regner mye oftere I Manchester enn I Bergen. I Manchester regner nesten hver dag, det var derfor Ronaldo jo fant ut at han måtte tilbake til Madrid. Han kunne ikke være der lenger. Fordi at det regner nesten hver dag. Og hva er situasjonen ellers I Lancashire? Jo, Manchester betyr egentlig, etter det jeg vet, på romersk, en kvinnes bryst. Og det fordi at landskapet fullt av sånne koller. Og hva betyr det at et landskap fullt av koller I forhold til vann? Jo, det betyr at vannet renner. Altså at det mulig å få en høyde på det, som gjør det mulig å utnytte den energien som jo I det rennende vannet. Hvis du drar til den gule flodsletten I Kina, eller langs store deler av Eufrat og Tigris, eller langs Nilen I Egypt, så finner du så å si ikke den type høydeforskjeller som du kan utnytte for å kunne drive vannhjul av den typen. Du finner ikke tilstrekkelig høyde I forhold til et vannhjul som kan plassiseres I en fabrikk. Hvor skal du finne den I Egypt da? Kan noen komme på ett sted I Egypt? Det bare ett. Nei, Aswan. Vannet kommer alt for svært. Hvordan I all verden skulle ta kontroll over det vannet der da? De hadde det I Fayum. Men det er en oase som da ligger lavere enn havet. Og Nilen fant et sånt der løp for mange, mange år siden. Som het Josef-kanalen eller noe sånt. De trodde det var Josef som stod bak. Poenget I hvert fall at da rant vannet nedover. Og der bygde de selvsagt en mølle. For teknologien kunne de jo.
Eller hvis noen har vært på Guleflodsletten I Kina. Et sted for en sånn... Bare et sted. Altså, hvis man ikke kan finne noen steder som naturlig kan brukes til å drive et sånt vannhjul, som da var den teknologien som tikka gikk rundt om på den ene tekstilfabrikken etter den andre store delen av England. Manchester, Lancashire. Alle tekstilfabrikken I England var sånn fram til 1820, så å si. Men noen få unntak, dampmaskinen. Vel, hvis man ikke kan finne noen sånne steder, så må jo det være en relevant faktor å ta med I betraktningen når man skal diskutere og prøve å forstå hvorfor den industrielle revolusjonen og den første fasen av den industrielle revolusjonen skjedde akkurat der og ikke der. Selvsagt ikke en årsak, som jeg sa I sted. Kan det jo ikke være. Så det å introdusere en ikke-sosial variabel I fortolkning av sosial endring innebærer altså ikke naturdeterminisme. Det de derimot gjør, det åpner opp forskningsfeltet og bryter med en helt unødvendig konvensjonell reduksjonisme som av en eller annen grunn har bestemt seg for at ikke-sosiale variabler ikke skal være relevant for samfunnsmessig forskning. Og nå jeg så klart nå klar over at med en sånn veldig enkel fortelling så vil jo mange si at ja, men han ikke egentlig determinist likevel. Ja, men så enkelt det ikke. Nei, så enkelt det ikke. Altså, men dette et veldig enkelt forsøk fra meg bilde på å understreke at måten som samfunn interagerer med naturressursene og med det vannsystemet som de har, det kan ha store implikasjoner for hvordan samfunnet organisert. For det som poenget her jo at de samme vannressursene de brittene brukte I alle år. Sant? Til bomullsindustrien, eller jeg mener til ullindustrien. Altså hvordan kunne engelskmennene plutselig, rett etter renessansen, overta ullindustrien I forhold til florentinerne ikke sant, I Italia, altså kjerneområdet til renessansen, eller senere til tilsvarende industri I Nederland og Belgia. Jo, det var jo fordi at igjen så brukte de vannet til å banke ulla, ikke sant? Ja, hvordan skal du tenke deg å gå med ullklær på kroppen som ikke skikkelig behandlet? Jo bedre behandlet de jo hardere, jo oftere det blir hamret, jo bedre blir det jo. Men hvis man drar til Firenze, eller til Pisa, finn et sted hvor du kan etablere en hammerindustri på en permanent basis sånn som det hadde I store deler av England der sto jo disse maskiner hamret og den produserte da en klaff som selvsagt utkonkurrerte over tid det de produserte I andre deler av Europa og det samme gjelder jo selvsagt blåsebelgen ikke sant? Alle vet jo det at hva det som poenget med hjernen jo du må jo klare å forme hjernen Det ikke noe vits om bare en jernklump. Men hvordan skal du farme hjernet? Jo, da må du varme opp hjernet. Men hvordan varmet man opp hjernet på dette tidspunktet? Kunne stå opp, ikke sant? Man måtte ha bål. Kull og bål. Men hvordan skaper du permanent og skikkelig god opphetet varmekilde? Jo, da må du ha en permanent kraftkilde som hele tiden tilfører dette bålet oksygen. Og det var det de hadde, disse engelske industristedene. Der sto disse blåsebelgene og blåste inn I disse varmeovnene. Noe som da gjorde selvsagt den engelske jernindustrien I stand til å produsere mye bedre våpen, bedre båter, bedre produkter enn andre deler av verden som ikke hadde den samme teknologien tilgjengelig. Dette var et av de store problemene, etter min mening. For de osmanske herrene blant annet, de klarte ikke å produsere våpen som var god nok. For at de hadde ikke den varmen som var nødvendig for å forme det hjernet, mens det holdt de britene på med kontinuerlig. Og det samme alt I India og så videre. Ja, nei, for å gjøre en lang historie kort, så mener jeg da altså, dette et innlegg som da, for det første må jeg si at
Jeg har ikke bare lagt filmer, jeg har gitt ut 9 bøker I en serie som heter Evans historie med 250 forskere og sånt fra hele verden. Sånn at det basert på den, også en teoretisk bok som da på en måte prøver å oppsummere det som måtte ha kommet av innsikter da, kan si, I den prosessen. Og det som da har slått meg I hvert fall, det at det et veldig det upløyd mark. Altså det et veldig stort område for forskning her. Innenfor samfunnsvitenskapen, jeg vil tro også innenfor naturvitenskapen. Når det gjelder å forstå hvordan disse confluences mellom samfunn og vann, eller hvordan disse interconnections, eller disse forbindelser mellom samfunn og vann, har utviklet seg I forskjellige deler av verden. Basert da på dette grunnleggende ideen om at vannet den eneste virkelig universelle ressurs, og universell I ordets egentlige forstand. Altså det finnes, den universell. Hvor mye annet kan man si det om? Altså sola universell, men sola kan ikke kontrolleres. Det bygger ikke opp en statsmakt på grunn av solkontroll, I hvert fall ikke foreløpig. Det kan det skje I fremtiden. Sånn at du kan kontrollere den, samtidig som du kan fordele den mellom samfunnets medlemmer. Altså du kan bruke det som et maktmiddel, som en måte å erverve seg både religiøs, politisk kontroll og så videre og så videre. Og religiøs innflytelse, sånn som tilfellet fra Tigris og fra Sumer-sivilisasjonen. Sånn at jeg bare tror at også innenfor forståelsen av det moderne samfunnet, for dette jo sånn at jo mer samfunnet avhengig av å kontrollere vann, og vi blir jo mer og mer avhengig av det, jo mer det moderne samfunnet vi blir. Store bydannelser, det ikke noe som krever mer vannkontroll enn store bydannelser. Det betyr at jo mer du kontrollerer det, som altså skjer gjennom det moderne samfunnet, jo mer sårbar vil også dette samfunnet bli for endringer I måten vannet renner på. Og det derfor spørsmålet om klimas fremtid I veldig stor grad et spørsmål om vannusikkerhetens fremtid, fordi at klima I samfunnet materialiserer seg først og fremst som endringer I måten vannet renner på, enten mer regn, mindre regn, mer tørke, mer flom, høyere havnivå, og så videre og så videre. Sånn at jeg tror at, som sagt, det å forske på forhold mellom vann og samfunn, tror jeg veldig potensial, teoretisk og empirisk. Og det masse, masse ugjort. Takk for meg.